Hei hopp, jeg PK, og i dag tenkte jeg skulle vise deg hvordan du kan lage din egen hjemmelagde såpe. Poenget med en såpe jo å bryte ned fett og fjerne møkk, ikke sant, for å sørge for at vi blir rene. Hvis vi later som dette et såpemolekyl, så kan man si det at et såpemolekyl har to ender. Den ene enden her sånn, den elsker fett og fester seg til alt som har med fett å gjøre, mens den andre enden, den elsker vann og fester seg til vannmolekyler. Og det gjør at vi kan vaske hendene, fettet løser seg opp, og vi kan skylle det av med vann etterpå, og vi blir rene. Det finnes mange ulike oppskrifter på hjemmelaget såpe, og her en veldig enkel oppskrift. Det du trenger Delphia, eller kokosfett, olivenolje, vann og kaustisk soda, såkalt natriumhydroksid. Og dette her ekstremt etsende, det betyr vernebriller og handsker. Når man skal lage hjemmelaget såpe, så det også viktig å ha et underlag der du kokulerer, for å si det sånn. Det kan etse litt av emalje bort av benkeplaten, og det ønsker du ikke at skal skje. Så bruk et sånt her for eksempel, sånn silikonunderlag, eller et brett. Sørg for at du ikke søler på benken din. Eller sørg for å bruke en benk som det ikke gjør noe at du søler på. Men hvorfor blir fett og lut til såpe? Jo, følg med da. Hoveddelen av alt fettstoff består av det vi kaller for triglycerider. Og et triglycerid består av glycerol og tre fettsyrer. Når du blander sammen dette med natriumhydroksid, eller lut da, som mange sier, så skjer det en kjemisk reaksjon som kalles forsåpning. Luten spalter opp bindingen mellom glycerolet og fettsyrene, og reagerer videre med fettsyrene og lager såpemolekyler, såkalte natriumsalter. Såpemolekylene sørger for at du blir ren, og glycerolet sørger for at huden din ikke tørker inn. Sånn, da har det gått et døgn, og såpene, oi, de harde. De har fått stivna, så da kan jeg ta dem ut av formen. Hæ? Den her lukter helt vanlig naturell såpe, og det jo det er også, naturell såpe. Du kan putte opp i noen lukt og sånn. Men sånne lukteflasker ganske dyre, sånn at det like greit å bare ha helt vanlig naturell såpe, altså. Det her ganske fascinerende, at vi har klart å lage såpe. Nå kan man strengt tatt bruke den såpen i dag, men det aller beste å la den faktisk tørke 3-4 uker, fordi at den her må på en måte modnes. Det fortsatt kanskje litt rann lut igjen, og pH-en kanskje litt rann høy, så hvis du bruker den allerede i dag, så vil du kanskje merke at det svir litt på hendene, fordi at pH-en for høy. Når det går litt rann tid, så vil litt av vannet fordampe bort, og såpemolekylene får liksom satt seg, og den bedre å bruke. Hvis du har laget såpe i en melkekartong for eksempel, så kan du da skjære opp såpestykkene dine nå til passe former, men det funket jo veldig kult med sånn muffinsformer egentlig da. Og så et par viktige tips. Husk på vernebriller og handsker. Det kjempeviktig at når du blander sammen ingrediensene, så har det samme temperatur.
Husk på å ha et underlag under når du lager såpen. Hvis du har andre typer oljer og fett, bruk en såpekalkulator for å finne ut hvor mye du skal ha vært. Jeg brukte denne såpekalkulatoren her for å finne ut hva jeg skulle bruke. Så noen tips om rengjøring. Det enkleste er å la alt som har såperester på seg stå et døgn, så blir liksom disse restene her til såpe, og så kan du vaske det av i vasken på en helt vanlig måte. Og når du bruker ulike typer oljer og fett, så inneholder de ulike typer fettsyrer, og du får ulike typer såper. Jeg gleder meg til å prøve det her, ass. Man må vente 3-4 uker, det er litt lenge å vente, da. Nei.